er født i sin tid. Alt skal dø i sin tid. Det går an å løse det her på en annen måte. Jeg går jo ikke rundt og skader tilfeldige mennesker. Men det er jo akkurat det du gjør, Jan. Du dreper masse. Er du helt gærent for at du ikke gjør det? Livet handler om balanse, Jan. Man blir født, og så blir man tildelt en tid her på jorden som man forbruker. Og mange av oss bruker den tiden på å skape noe fint og nytt for hverandre. Harmoni. Men du kommer inn og ødelegger og skaper kaos. Du er faktisk en av de verste. Vet du det? Du har drept en mengde kvinner. Til og med barn, Jan. Du er for sulten. Unnskyld. Jeg vil egentlig bare ha hjelp. Er det bra du sier? Det blir liksom mer balanse. Mer likevekt. Men bare åndelig. Vi kan jobbe sammen. Jeg kan hjelpe deg. Så, vi to, liksom. Hva for helvetes likevekt er det her, da? Se på alle de du har drept på veggen din! Altså, se, jeg er ikke så sulten. Har du egentlig hatt skapt noe, da? Jævla morter!